Omstilling er et slitt begrep. Det er reglene og ikke unntaket i den moderne verden. Stillstand er starten på tilbakegang. Regjeringen leverer et budsjett med fokus, arbeid, aktivitet og omstilling. Et offensivt næringsliv er kjernen i å møte utfordringene. I næringslivet skapes og utvikles de jobbene som bærer vår felles velferd og vår evne til offentlig finansiert velferd, og som gir trygghet og sosial tilhørighet for hver enkelt av oss. President, jeg er dypt uenig med Arbeiderpartiets talsperson. Det er enklere å øke de offentlige utgifter og finansiere det med skatteøkninger enn det er å skape framtidens private jobber med en verdiskaping i seg som kan bære vårt velferdsnivå. Oljeprisfallet har til fulle illustrert utfordringen. Det er vel kanskje først i ettertid vi kommer til fullt ut til å innse hvilken fantastisk periode oljeaktiviteten har gitt Norge de siste 10 årene. Dette gjelder både for hver enkelt av oss, men ikke minst for den norske stat. Man vil ikke finne nye næringer med tilsvarende skattepotensial som olje. Denne perioden kommer neppe tilbake. Oljeprisfallet denne gangen skiller seg fra tidligere fall. Svært få tror at oljemotorens kraft kommer tilbake med samme kraft. Det merkes når arbeidsplasser med en verdiskaping på 8-10 millioner kroner bak hver arbeidsplass forsvinner. Regjeringen har helt siden den tiltrådte møtt dette med offensiv politikk for å bygge vår langsiktige konkurransekraft. Det satses på infrastruktur, samferdsel og kunnskap som aldri før. Dette gir muligheter for hele landet, og det øker arbeidsstyrkens fleksibilitet og evne til å møte de nye utfordringene. Det forenkles og forbedres og satses på næringsrettet forskning gjennom SkatteFUNN, FORNY 2020 og BIA. Og næringslivet responderer. Det ropes ikke akkurat etter mer regionale utviklingsmidler, president. Det ropes etter mer av samme politikk. Det satses på nyskaping og innovasjon. Gründeraktiviteten setter rekorder, og antall nystartede bedrifter er økende. Norge er et innovativt land, men utfordringen er å drive fram ideene helt fram til å bli større bedrifter. Men her er det også offensive satsinger, enten det er på såkornfond, klyngeprogrammer eller lavterskeltilbud gjennom etablererstipend og låneordninger gjennom Innovasjon Norge. Det som forundrer, president, er at opposisjonen fortsetter å holde fast på mantra om formuesskatt og diskriminering av norsk eierskap til norske arbeidsplasser, når virkeligheten er at de lovende ideene har for lett for å bli flyttet og solgt ut av landet. Det er store regionale forskjeller på utviklingen i Norge akkurat nå, president. Sør- og Vestlandet opplever fortsatt nedgang med en oljeindustri som sliter. Budsjettet inneholder målrettede stimulanser til denne delen av norsk økonomi. Resten av landet opplever oppgang som følge av en politikk som med fokus av en konkurransekraft. En svakere norsk krone er en del av dette, og viser at utlandet og markedene i hvert fall mener at regjeringen balanserer godt mellom det å bruke oljepenger til å investere i Norges muligheter, stimulere til ny aktivitet, og det å bruke penger over de offentlige budsjetter. Det er optimisme i de mer tradisjonelle konkurranseutsatte næringer, og det lover godt for framtiden. Budsjettforliket mellom oss og KrF Venstre har gitt forbedringer til et allerede godt budsjett på næringsområdet. Det er en vilje til å satse på tiltak som gir konkurransekraft. President, Norge har et fantastisk utgangspunkt. Vi har en soliditet i norsk økonomi som andre land misunner oss. Og regjeringen bruker nå handlefriheten den har til å møte omstillingsbehovet i norsk økonomi offensivt. Hovedbudskapet i budsjettet er å stimulere til langsiktig styrket konkurransekraft. Det virker, og det fungerer. Takk, president. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Else May Botten, deretter Geir Pollestad. President, denne regjeringens viktigste prosjekt er skattekutt. Nå hører vi at de gjør det for at det skal skapes nye arbeidsplasser. Problemet er at det bare er regjeringen selv som tror på dette. Da de kom i regjering, advarte ekspertene. Bare 3 av 20 økonomer VG snakket med var enige om at formuesskattekutt kom til å fungere.
I 2015 advarte økonomerne igjen om at kutt i formuesskatten ikke var riktig medisin. Vi har spurt regjeringen mange ganger uten å få svar. En ting er at økonomer, embedsfolk, statsråder og statssekretærer ikke klarer å finne resultatet av regjeringens politikk, men enda viktigere er fasiten. Sysselsettingen har ikke vært så lav på 20 år, og det skapes ikke nye arbeidsplasser i privat sektor. Når skal skattekuttet begynne å virke, Gundersen? Når kommer arbeidsplassene? Gundersen? President, jeg tror jo representanten snakker om sysselsettingsrate. Når vi snakker om sysselsetting, for norsk sysselsetting har økt de siste 20 årene, det er jeg rimelig sikker på, men det kan vi jo gå inn og sjekke etterpå. Det er en grunnleggende tro i Høyre på at lokalt forankret eierskap er viktig for nyskaping og innovasjon. Og at Arbeiderpartiet til de grader snakker ned det lokale private eierskap, og samtidig er bekymret for at bedrifter flytter ut av landet og blir kjøpt av utenlandske investeringer, det er rett og slett for meg ganske uforståelig. Og vi har en grunnleggende ideologisk tro på at det at man har kontakt mellom lokalt eierskap, de som jobber i bedriften, det har en verdi i seg selv. Og enhver rapport som sier det motsatte, vil jeg komme til å sette store spørsmålstegn ved. Replikant Geir Pollestad, deretter Jonny Ingebrigtsen. Pollestad. President, vi har en byråkratiregjering. Det er nye direktorat, nye tilsyn, byråkratiet vekser. Jeg vil rette fokus på noe som kalles for regelrådet. Neste år legger en opp til å bruke 8,6 millioner kroner på ansatte byråkrater som har til formål å bekjempe byråkrati, sies det, men som i praksis har til ansvar å passe på at utredningsinstruksen blir fulgt. De gir veldig ofte rødt kort til regjeringen sine utredninger, men regjeringen følger de ikke opp. Leder av regelrådet Sandra Riise har sagt til Dagens Næringsliv at hvis ikke regjeringen lytter på deres innspill, så frykter du at regelrådet kan bli et supperåd. Så mitt spørsmål til representanten Gundersen er om han tror på at det å ansette flere byråkrater for å se etter utredningsinstruksen er løsningen for å bekjempe byråkrati i Norge. President, jeg tror regelråd er en god idé utifra at vi trenger noen som kanskje holder oss i øra og passer på hva som skjer. Vi får se, i Sverige er erfaringene med regelråd svært gode, så vi får jo la regelrådet i Norge da få lov til å starte opp da, før vi begynner å diskutere hvordan de håndterer situasjonen. For øvrig så er det jo en balansegang mellom det å skape kontrollorganer i også en markedsøkonomi. Det hersker en ganske stor forvirring rundt det med fritt marked. Det er jo ikke fritt, men det skal overvåkes at det skjer etter lover og regler, og det skal passes på at alle aktørene oppfører seg godt. Så den balansegangen er krevende, men jeg synes regjeringen gjør det bra. Neste replikant er Jonny Ingebrigtsen. President, Goliat er en plattform ute i Barentshavet. Den eies av Eni og Statoil, som dere vet. Den produserer for 50 milliarder i året. Kostnadene for å bringe denne olja inn til markedene er på mellom 700 og 800 millioner. Det er fordelt på tre tankbåter. Ingen av de mannskapene ombord på de tankbåtene som vi vet er norske. Det er en kjempegod økonomi. De er lastet med penger når de går ifra Barentshavet. Det kommer samfunnet til gode, men ikke på transporten. Da er spørsmålet mitt, herr president, til Gundersen. Er det ikke da riktig å vedta norske lønns- og tariffvilkår? Og er det ikke riktig at vi skal ha norsk standard og sikkerhet for de her norske sjøfolkene som ikke får hyre ombord for de er for dyr? Takk. Gundersen. President, dette er en stor utfordring. Det kan vi være enige om. Stoltenberg II la til side utredningen, for det var rett og slett ikke gjennomførbart. Så det sier jo litt. Det er valget om et år, eller om et snøyt år. Men det er også
Det å tenke seg at vi skulle vedta norske lønns- og arbeidsvilkår for norske skip, det ville være det samme som å prøve å sette opp en mur rundt Norges mest internasjonale næring. Tenk deg situasjonen hvor et skip skal gå til 7 forskjellige havner i 7 forskjellige land i løpet av noen få dager. Så skal man altså operere med forskjellige typer vilkår hvis man ikke, hvis ikke Norge også forholder seg til at det er flagglandet som bestemmer også rundt lønns- og arbeidsvilkår. Men vi er enige om at dette er en stor utfordring. Jeg konstaterer bare at den forrige rødgrønne regjeringen la til side utredningen nettopp fordi de konkluderte med at her var det alt for komplisert.